Hei og velkommen til hvordan tegne profesjonelle lemmen i Paint. Paint finnes da på alle Windows-PC'er i Norge, de fleste i hvert fall. Så vi, for å starte så går vi på den der, sånn malesak, der litt grønt og en pensel. Så starter vi på øyet til lemmene, sånn cirka litt høyt midt på, der. Sånn, en rund form, så pupillen, litt frem og tilbake for å få den litt tjukkere. Oi, der var det litt utenfor, så da er det bare å ta høyreklikken, sånn, fjerner vi det. Sånn, en liten greie der også. Da har vi øyet til lemmene, så starter vi med å lage hodet, og da starter vi litt over, så går vi nedover, og ikke slipp musepekeren, museklikken. Før vi er helt ferdige her, sånn, ned her, og så begynner vi å gå litt inn på munnen. Der har vi den, og så tar vi haka til lemmene, sånn. Og så begynner vi å gå litt ned her, på foten, opp igjen, rundt, fortsetter litt bort, så neste fot. Sånn. Den ble litt... Ja, det går bra det. Oppover. Nei, der gikk jeg litt tilbake. Det var feil. Så. Det fikser vi på etterpå. Sånn, oppover. Så halen. Liten hale der. Så kan vi slippe musepekeren. Så tar vi håret til lemmene. Sånn. Så nedover her igjen. Der. Skal vi se, nå ble halen litt høyere. Da kan vi bare viske bort toppen av den halen. Så bare jukse litt sånn. Så ta den. Der. Der kan vi også høyreklikke. Og så fjerne litt av det greiene her. Det ser ikke bra ut det her. Der. Oi, nå tok jeg litt for mye. Da kan vi bare ta sånn. Litt sånn. Sånn på halen da. Da begynner vi å snakke lemmen. Nå kan vi ta og legge til en kul 3D-effekt på beinet. Der. Sånn nedover. Og sånn på andre også. Da blir det, ser ut som det er... Nå har den faktisk fire bein, og det har jo lemmen. Det ene ble beinet ser litt amputert ut, så da får vi viske ut litt her. Sånn. Den samme på andre. Og så går vi på bøtta. Så trykker du på den fargen du vil ha på lemmene. Flipper. Sånn. Hvis du har brunt lemmen, blått lemmen, gult lemmen. Nei, ups. Inni her må du passe på å trykke. Så her kan du velge farge. Vi tar og kjører brunt lemmen i dag. Så tar vi på alle områdene her. Nå er det litt vanskelig å få tak i. Nei, ja, vi dropper. Nei! Skal vi se, da bruker vi Ctrl-Z. To ganger Ctrl-Z, så da angrer vi alt som gjorde feil. Så er det øyefarge på lemmene. Blått. Lemmen har jo blå øyne. Men her er det også mulig å være kunstnerisk og ta grønne øyne. Hvis du har sånn monster-lemmen, zombie-lemmen. Nei, vi kjører blått i dag. Så tar vi en siste ting, snuta til lemmene. Så fyller den. Sånn. Da begynner lemmene å bli ganske ferdig. Her nede ser jeg en liten prikk. Og hvis du er perfeksjonist, så lar du ikke sånne prikker ligge. Så vi kan bare kjøre sånn. Se ikke det. Oi, der zoomer jeg litt for langt ut. Når vi er ferdige med lemmene, så tar vi og tar tekstfelt. Musepekeren litt unna selve lemmene. Så kan vi ta og lage oss et sted der. Så skriver vi lemmen. Så må vi passe på svart skrift da. Sånn. Så folk som ser tegninga, nå skjønner de med en gang hva det er snakk om. Så kan vi ta en pil. Sånn.
kan vi fylle den pila også. Og vips, så har du et ferdig lemmen på rimelig kort tid. Da lagrer vi. Lemmen 23, kan vi kalle det.